Takk, kjære venner. Jeg har i løpet av de siste 10-12 årene antagelig forsøkt også å drive et arbeid mot tvangssammenslåing av kommuner og for desentralisering. Det har jo ikke vært spesielt vellykket, for utviklingen går på en måte i stikk motsatt retning. Men så er også det her arbeidet for frivillighet, for folkestyre og for faktabasert reformarbeid. Det er en reaksjon nettopp på den sentraliseringen og den sammenslåingen og den stordriftstenkningen som dominerer, og som denne her regjeringen vi har nå er en veldig tydelig eksponent for. Derfor så er det her arbeidet som Anne-Beate har ledet viktig, og det må ses i en større sammenheng. Senterpartiet er den sterkeste forsvareren for nasjonalstaten, for lokalsamfunnet og for folkestyret. Den regjeringen vi har nå er ikke mot nasjonalstaten, de er ikke mot lokalsamfunnet, og de er ikke mot folkestyret. Men den politikken de fører undergraver folkestyret, svekker lokalsamfunnet og nasjonalstaten. Sånn sett så er arbeidet, eller hva skal vi si for noe, analysen av om vi skal ha et samfunn som er basert på tillit eller kontroll, det er en del av et stort og på sett og vis internasjonalt bilde. Vi har veldig sterke kort på hånden i disse her debattene her. Det er et spørsmål om å sette seg inn i sakene, det er et spørsmål om å hente kunnskap og argumenter, også fra andre enn bare våre egne. Og jeg vil nevne tre stykker. Den fremste, etter mitt skjønn, samfunnsforskeren som vi har hatt i hvert fall i vår tid, og som gikk bort nok så nylig, Nils Kristi, han skriver om tette og løse samfunn. Han beskriver en samfunnsutvikling, hvor det vi går ifra et system, et samfunn, hvor det vi kjenner hverandre og kontrollerer hverandre, til et samfunn som er preget av stordrift, og hvor behovet for kontroll og systemer for oss å føre tilsyn med hverandre øker og øker og øker. Vi som senterpartister bør bruke Kristi. Så har vi en annen støttespiller i Astrid Nøklebye Heiberg, det er ikke mange som er klar over. Men på et intervju på NRK, på nettsiden til NRK, så vil du finne et intervju med Astrid Nøklebye Heiberg, hvor hun forsøker å forklare hva som skjedde den gangen hun besøkte moren sin på sykehjem i Oslo, og moren hadde åpenbart ikke fått mat. Hun hadde med kake pakket inn i cellofan, for det er noen plast, og moren begynte å spise før Astrid Nøklebye Heiberg hadde rukket også åpne pakka. Og så spør NRK-journalisten, ja, da klagde du vel? Nei, det gjorde jeg ikke. Hun torte ikke. Og så spør journalisten, ja, da er det vel enda verre da, ute i de små kommunene, der hvor båndene liksom er tette mellom folk, der er det vel ingen som tør å klage. Så sier Nøklebye Heiberg, nei, tvert om. Hun hadde reist over hele landet og besøkt sykehjem overalt, og hadde inntrykk av at det var nettopp i de små kommunene, på de små stedene, hvor folk kjente hverandre. Der var det på stell. Det var i de store enhetene at dette var et problem. Jeg går ut av tid, skjønner jeg. Den tredje og siste som... Du er snart et minutt på overtid. Ja, jeg er et minutt på overtid, ja. Jeg lurer historien gå. Men...